Jeg fikk beskjed om å ta med meg frokost I dag, og opp igjennom så har jeg prøvd veldig mye forskjellig mat. Det enkle ofte det beste, og sunt alternativ også funker som konkurransemat som vanlig treningsmat. Så I dag har jeg egentlig tatt med min konkurransemat, og det grøt med banan, bær og litt frø. Det var veldig flaks da, fordi det jo det jeg også pleier å spise til frokost. Og det det? Ja. Ja. Det? Jarl kan lage grøt, folkens. Jeg bør jo det. Det når vi lager det her 300 dager I året. Det litt vanskelig å lage grøten selv da, når vi på tur, men du får det vel til. Mm. Jeg skal innrømme at vi har en fysioterapeut. Som lager maten. Som står og rører I grøten på morgenen, men alle må ha grøt. Hvis ikke så blir det en dårlig dag. Ja, jeg enig. Mm. Grøt med topping. Mm. Var godt. Vær så god. Takk. Ja, takk. Det skal jeg kanskje si. Ok, vi får bare hugge innpå, og så må vi komme oss på trening. Ok, så I dag skal vi skyte stående. Etterpå skal du ha børsa sånn. Der ja. Og så skal du liksom slappe av stillingen her, så du står helt balansert. Ok, du burde ha ganske god balanse. Har du god balanse? Jeg tror det. Ja. Så du burde ha, ja, ikke sant? Du har alle forutsetninger da, for å skyte bra. Så jeg dykker ut på deg nå, sant? Nå jeg vinden. Du merker det såpass når du står på snappen. Ja, ok, nå overdriver jeg kanskje litt. Men ja, hvis det mye vind, så merker man det. Ja. Hvis jeg prøver å dytte på den da, nå det ikke ladet her. Ja, du står jo som en påle. Du må starte med å åpne klappene, sånn at du ser noe. Ja. Ser du noe nå? Mindre enn før. Mindre enn før? Mindre enn før. Hører ikke noe. Ja. Føles helt naturlig, ikke sant? Ja, nå føles som det kommer seg. Det ser veldig bra ut da. Grunnen til at jeg sa du skulle liksom hvile på skjelettet, så jo mer puls du får, jo mer anspent du står da, jo mer rister det. Så når, man liksom, når vi snakker om å få skjelven, da bare rister det hele her, sånn. Det urett. Hvor langt inntil du står da? Det litt varierende, men sånn som det nå, ser greit ut. Du skal liksom hvile kinnene på kinnsene da. Og da det bra da, å ha litt bollekinn, okay. Sånn at du liksom kan hvile på det. Det har jeg da. Hei. Man ser det da, hvertfall hvor du bommer. Jeg har ikke så langt unna. Bare litt. Bra! En av ti da. En av ti. Ja, det var ikke så gærent da. Takk. Jeg måtte skjerpe meg. Kunne ikke... Jeg så at den avstanden der I sporet, den... jeg hadde fått et forsprang. Hvis vi skulle gått en hel konkurranse, så kunne jeg fått et lite forsprang her nå. Ja. Du har testet skiskyting. Hva synes du? Ja, det var mye vanskeligere enn jeg trodde. Jeg var litt oppover. ja. Mye vanskeligere enn jeg trodde. Jeg er glad jeg skjøt uten puls. Ja. Jeg tror jeg ikke hadde fått med... To av
20, eller hva er det? Ja, du, 2 av 15 fikk du med da. 2 av 15 ble det. Så det må jeg bare si meg fornøyd med. Så det er jo en barsk idrett du driver med, men jeg skal ta den med deg på noe enda barskere. Ok, jeg tar utfordringen. Du tar utfordringen? Ja. Ok.